ha det gøy, glede seg, nyte dagen som taktiske disposisjoner? Ja, det er begge deler. Men det er vanskelig å utnytte det taktiske og de aspektene hvis vi ikke lever i det. Hva? Gi oss noen taktiske lykkepiller for matchen. Nei, det handler om å være våken fra start. De pleier å åpne med mye fart. Nederland pleier å kjøre kontra og ankomster uansett, og hurtig avkast. Så det gjelder å være på fra start, orientere seg fort, og har vi noen små grep som vi har forberedt oss på i forhold til årvåkenhet og stå imot på ankomstene der. Gi gass og nyte. Gi gass, full fart og ha det moro. Ja, du ser de gir gass i high-fiverne her. Dette er gullgrossistene våre. Nå skal de møte noen skikkelige ferskinger i en sånn situasjon. Hvordan blir det her, Frode? Nei, uff, nå ble jeg veldig nervøs igjen. Jeg tror det kan bli helt forrykende. Altså, det er to lag som skårer mye mål og spiller feine, flott angrepshåndball. Det er verdige finalister og vinnere begge to. Jeg bare koser meg. Jeg gleder meg igjen. Jeg kan bare henge meg på, ja. Selvfølgelig så er vi spente her nå, men det Norge har levert så langt. Det er så sterke prestasjoner. Så jeg har mine tvil om Nederland greier å utfordre oss, men de har vært på en bølge, en medgangsbølge. Og hvis de greier å fortsette på den, så kan det være for en ny, like spennende kamp som i semifinalen. Ja, for det er jo to veldig unge lag her, det skal vi huske på, men så er det stor forskjell på hva de har opplevd internasjonalt. Vi har jo, selv om vi har unge jenter, så har de rukket å vinne gull. De har rukket å stå i disse situasjonene her tidligere. Og den mentale fordelen, den kan være helt avgjørende i den. Kjære Harald og Bent, dere har investert mye følelser i dette laget her. Hvordan er det å sitte og vente på en 12. finale for dere å kommentere som kommentatorer? Jeg gjentar det igjen. At noe så deilig kan være så forferdelig. Det er vanskelig å skjønne. Men vi som da trodde at vi kanskje kunne bli snytt for litt fest i boksen i Herning da VM-vertene Danmark røyk ut, vi tok altså feil. Det koker i boksen. Det er oransje nederlendere. Det er rød nordmenn. Med Olvik Grimsbø, med Mari Moli, med Veronica Kristiansen og de andre, som har et helt annet utgangspunkt da, enn nederlendere. Norge skal altså ut i sin 19. finale. Har vunnet 10, tapt 8 av de foregående. Nederland skal altså ut i sin første historiske finale. Mot et lag de ikke har slått siden VM. I Stavanger i 1999. Det er 12 kamper siden. Og vi har gang på gang skambanket Nederland. Men nå har altså Nederland tatt et stort byks opp. De har fått en målvakt. Og jeg kjenner at nervositeten er i ferd med å ta overhånd. Jeg er usikker. For Nederland blir en meget tøff nøtt å knekke for Tore Ergarsson, Mia Hermansson Høgdal, for støtteapparat og jentene. Det blir det, men vi håper jo selvfølgelig at mesterskapsrutinen, at det å være i finaler, at kanskje de kan bli tatt litt mer av stundens alvor. En Tess Wester som aldri har vært i noe rampelys, har kastet inn i det, fått en finalehelg med alt mulig. Og så er det hyggelig da at verdens beste kvinnelige dommerpar, tvillingene Bonaventura fra Frankrike, skal dømme denne finalen. De gjør ikke alt riktig de heller, men de gjør så utrolig mye mer riktig enn feil. Så det er vel fortjent at de også får finalen. Ikke et bilde fra Heerenveen eller fra Vikingskipet på Hamar. Det er altså Norge mot Nederland i finalen, vel verdt en skål. Vi skal ha nasjonalsanger. Cornelia Groth, også kalt Nikki Groth, playmakeren til Nederland. Nora Mørk, toppskårer for Norge med 43 mål. Skåret 9 mål
Under Møbelringen Cup, VM-oppkjøring, da Norge slo Nederland 31-28. En av de 12 kampene der Norge har gått ubeseiret i kamp mot de oransje, siden tapet da i VM på hjemmebane i 99. Henk Rohner, one team, one dream, sier han. Her har vi da trofeet det kjempes om. Tore Hergeirsson, sjef etter Mari Breivik fra 09. 4 gull, 1 sølv, 1 bronse, 1 femteplass. Han har hoppet bedre enn Virkola. Og så får vi se da hvordan Kari Grimsbø Holvik hopper i mål. Det er Tess Wester, nederlandske keeperen, som har vært VMs beste keeper så langt. Og nå trenger vi keeperprestasjoner i toppklasse fra Holvik Grimsbø og Solberg. Det blir en kolossal skytterduell med Nederlands flotte bekkrekke mot Norges fartsfylte. Playmakerne Nykke Gråt, Stine Bredal Ofteral, målvaktsduellen inne på linja. Heidi Løke mot Schnelder og lagvenninnen i Gjør, Yvette Brokk. Begge lag med gode kanter. Dette er finale, folkens! Dette er en ordentlig finale. Jeg vil ha et tett, kompakt, godt norsk forsvarsspill. Plukke vekk så mye som mulig av bekkrekka og linjespillet til Nederland. Det utfordrer Goos på den ene kanten og Malerstein på den andre mot Olvik Grimsbø. Våre målvakter ønsker skudd fra kant. Gi dem det i denne matchen. Vanlig forsvarsoppstilling da. Ja, se. Her har vi Kolman, som vi har hils på før sendingen. Esbjerg-spilleren spilte jo da med Kari Olvik Grimsbø i danske Esbjerg i forrige sesong, før Olvik Grimsbø dro til Ungarn og Gjør. Skyter rett forbi Moli over Olvik Grimsbø. En eminent spiller. Han var jo ikke med da på denne kampen da vi møtte dem i oppkjøringen til mesterskapet. Nei, vi har snakket da mye om Tess Wester. Om angrepsspillet til det nederlandske laget, men de er gode defensivt bak der også. Det er en grunn til at hun plukker såpass mye. Innspillet fra van der Heijden. Må beholde ballen. Ja, van der Heijden var heller ikke med i den kampen. Han har vært god, er jo også en Esbjerg-spiller. Kari Olvik Grimsbø kjenner fra klubbtreningene der forrige sesong. Sanne Fallopen som sitter på benken til Nederland hadde 10 skåringer i den kampen mot Norge i Møbelringen Cup. Han er ikke vurdert god nok. Jeg har fått opp en bredde, og ikke minst har vi fått keepere. Jeg har alltid sagt at den dagen Nederland får en målvakt som tar noen baller, så kan Nederland bli farlige. Strålende utespillere, slitt mellom stengene. Nå har de fått en verdensener der også. Men Norge har Kari Olvik Grimsbø. Får steikepanna på den. Det første fra van der Heijden. Litt det samme da, som i semifinalen mot Romania. De har det lange bytte med Nora Mørk i den første omgangen. Det betyr at de får ikke utnyttet kontringsfasen helt optimalt. Men det har vi en hel annen omgang på å gjøre. Jeg legger merke til at Nederland er vel kanskje det landet som kan matche Norge litt på fart og hurtighet. Her ble de på kant. Det var dit ballen skulle. Høyre kanten Malstein stod i veien. Godt forsvarsspill av Malerstein, også står ikke parallelt med 6 meter linje, men kommer ut og går i den passningsbanen som er. Det er mange nederlendere som spiller i den tyske serien. De fleste utenlandsproffer. Veronica Christiansen! Der hun var i semifinalen, hamrer ballen i krysset! Ja, der oppe vil gjerne ha skuddplasseringen bak i banen også. Vridde skudd og høyt opp i mål. Kolman utenfor. Kraft på første. Får et frikast her. Og det fineste målet da, kan dere stemme på. Og TV2-1 nå. Og vinner signert drakt fra Jensine. Blir kvelden like langsom mot Romania, altså. Kan jo bli en 60-70 mål å ta av. Ja, lager det frikastet når det er framme mot Bollmann. Bra, Moli. Slå vekk innspillsforsøket da fra Polman. Se da, armen kommer det hjørnet der. Da må vi følge med på Gråt. Ja, så går det på den, og det gjør Kari Olvik Grimsbø. Følger med på Gråt. De to da som spiller sammen i ungarske Gjør. Det er mye å holde orden på også. De har en fantastisk flott bekkrekke. Og to steingode linjespillere. Allerede der er det mye å hanskes med.
Og så kan vi ikke slippe kantene helt heller, for de skårer mye derfra også. Kanskje minst fra venstre kanten Goos, som fortsatt spiller I Amsterdam. Stine Brenner Oftedal! Strålende nære, vrir skuddet. Tens venstre helt borte. Det viktig da, den fasen her, at vi kommer oss tilbake. Og stoppa det som kommer. Ja da, det der ute jeg gjerne vil ha det. Der og på motsatt side, Olvi Krimsbø. Nora Mørk. I ankomsten her da, Amanda Kurtovic. Ja da, så Amanda Kurtovic der også. Sleit litt av med uttellingen I semifinale, men treffer på første nå I finale. Henk Råder har fått litt å tenke på. Forsvarsspillet presset ut, presset avslutningen fra langt hold eller ute fra kanten. Det vi ser Kurtovic om igjen. Har gitt da tre redninger til Kari Olvik Grimsbø. Og den gjorde godt for Kurtovic. Og for oss andre. Står fint der da. Løker en mot en mot Polman. Grått styrer opp linjespiller Snelder. Ja, her ser vi henne. Hun altså helt på VM-toppen når det gjelder mål og assist, Nykke Groth. Veronica Kristiansen! Ja, hun får ikke godkjent skåringen, men får straffe. Mener at hun står nede I det hun avslutter. Det Polman da, som ikke spiller forsvar. Ja, strålende fart, strålende trøkk. Bruker sperra der fra Løke. Nora Mørk. Ja, bra. Tess Wester, VMs beste målvakt, men hun har enda ikke reddet en straffe. Norge da, som har som mål å ligge på en uttelling på 90, har ramlet under 70 så langt I VM. Og da gjør det godt at Nora Mørk setter den første fra 7 meter. Ja, der skyver vi oss godt med videre. Kommer oss rundt. Bare jobber rundt. Sneller der inne på linja. En må ta høyde mot skudd I midten. Bra. Veldig bra. Perfekt. Thüringer spiller Sneller med nummer 10 der inne. Spiller av for det tyske Champions League-laget. Får ballen der! En helt vanvittig uttellingsprosent. Da ser vi hvorfor Lykke Groth på assist-toppen. 22 mål på 22 forsøk har Snelder inne på linja. 100% I den 9. VM-kampen. Og det medarbeidersamtale. Hergeirsson og Høgdal med forsvarssjef Mari Moli. Hele tiden viktig da, når Nykke Groth tar ball. Ballfallen tidlig, hvem som skal ta fram og hvem som skal holde på linja. Har ikke tid til å nøle når hun kommer. De pakker sammen I midten. Da skal det bli noen luker ute på kanten her. Har enda ikke fått engasjert herre. Kommer armen. Passivt tegnet altså. Veronica Kristiansen ut til herre. Ja da! Bra spilt og bra satt. Det har vært strålende på venstrekanten for Norge gjennom hele mesterskapet, Camilla herre. Det godt at vi greier å engasjere og bruke. Og så det der igjen. De råsterke I ankomstfasen, Nederland. Fortsatt 100% på Danik Snelder. Selger seg for tidlig, Mari Moli. Går seg bort, blir godta av Polman. Og da Veronica Kristiansen stuper på, så står Snelder helt alene der inne. Ja, tilbake I midtforsvaret av dette VM-et, Mari Moli. Han jo kun reserve I den posisjonen I Larvik. Tidlig. Ennå Veronica Kristiansen låser armen til linjespiller Snelder. Får den fordi hun var oppe I ansiktet på Nora Mørk I den situasjonen der. Kunne egentlig vist ut begge to, men den situasjonen her gir 2 minutter. Ja, ja. Der. Ja, den verre den til Snelder som opp I ansiktet på Nora Mørk. Og så minner vi om håndballjentenes drakteauksjon. Dere kan gå inn på Facebook-sidene til håndballjentene.
å være med og på auksjonen der, og inntektene går uavkortet til Right to Play, som jobber for utvikling av idrett for mange vanskelig stilte. En flott gest av håndballjentene. Camilla Herrem fram, plukker vekk Nykke Groth, playmakeren, hjernen i det nederlandske laget. Eller bare at de andre følger med. Ikke går oss bort. Ja, enkel avslutning for Olve Krimsbø står der. Avslutningen til Holman. Får hun vondt i sin tommel. Den duellen her. Ja, hun har vært utsatt for verre ting før, får vi se. I bilulykke med familien da, som 16-åring. To brudd i ryggen, lam. Var redd hun aldri skulle komme på beina igjen. Nå spiller hun altså VM-finale som 23-åring. Om slag eller den der en finger ut av ledd, voldsom mot bakbenken, skuddet kommer der, går utenfor. Da Nykke Groth, over minutt igjen, kom på plass nå, styr opp, bygg opp, bli enig om hva vi skal gjøre fremme offensivt. Ja, prøv å få til overtalsspillet da. Det har ikke vært så gærent angrepsmessig overtalsspillet, men vi har hatt en tendens til å slippe inn for mange mål med en spiller mer. Det er unngikelig det akkurat der. Kukovic kommer løpende inn. Det var ikke meningen. Ut til Herrem igjen. Ja da! Bruker kortsida også på nummer to. Strålende oppbygd overtalsspill. Slipper den videre. Setter opp en kant som er i form og som har uttelling. Og da er det godt også at Camilla Herrem da lurer Tess Wester ut fra stolpen og greier å sette den på innsiden. Nei, det er ikke bra for Nederland hvis Polman har problemer med den fingeren og ryker ut. Jeg ser det utenfor bildet her. Teiper hånda. Nei, det blir bom på Gjør-spiller Brokk. Norge i ankomsten. Breder Oftral, Mørk, Herrem igjen! Ja da! Lokker Tess Wester ut av huset. Og så fyker hun inn. Og stjeler nok en skåring. Har jo da jobbet med styrken i beina, kommer høyere, henger lenger, hopper lenger, lurer også målvakt. Ja da, får ikke tak i den inne på linja der. Kommer kontringsballen! Ja, det er dristig. Nykke Groth med strålende returløp. Og så da! Ja da! Så retter opp den feilen Kari Olve Krimsbø. Får den fra kanten, fra Angela Malstein. Vi har vært usikre på målvaktene. Det har vært noen strålende prestasjoner av Olve Krimsbø og Solberg, men det har vært også mye middels, med all respekt. Tess Wester har så langt vært bedre, men så langt i finalen er det Kari som leder. Og Veronica Kristiansen fosser gjennom. Altså, det finnes ikke en idrettskvinne i Norge med det tempo, med unntak av Esinne Okparaebo. Ser vi begynner å ta tidlige avslutninger. Er stressa nå. Det er viktig at alt vi gjør nå, gjør vi med sikkerhet. Har vi kastet vårt to kontringsmuligheter. Greit nok at vi setter et press på dem, og greit nok at de må løpe. Ja, men Henk Kroner er presset. Det er 9-4 til Norge, og Nederland tar timeout. Man i midten eller om det er grått. Og vi har gått opp og fullføre. Og toene tettere på for å ta trekantarbeidet. Kors, passningskontra, det gjelder alle. Kort, kort, kort. Og i angrep, flyt, mindre brutt, mindre brutt. Hvis dere ikke blir mettet av denne finalen og medaljeseremonien etterpå, så skal vi altså på TV2 i kveld sende da høydepunktene fra VM-finalen på Lillehammer 99. Stolpe ut. Det er de viktigste aktørene som ser tilbake på det. Men først skal vi se på denne VM-finalen. Kanonkule fra Abing, treffer stolpen fra Nolfen, hun er inne. Ja, det var altså hun som skåret 10 mål i Møbelringen Cup i VM-omkjøringen mot oss. Så langt da
har vært klar avfiolin bak Van der Heijden i det nederlandske laget. Nå kaster vi bort den ballen. Steiner Bral Oftal mister den. Passningen fra Nora Hørk. Kommer oss tilbake. Lager frikast der ved Ronka Kristiansen. Strålende. Returløpet bra. Får ikke byttet Nora Mørk med Mari Moli. Da går Nora Mørk ut og tar vekk Gråt. Ida Alstad gjør seg klar der nede også. Ja da! Får presset avslutningene ut på kanten. Og der Kari Olve Krims med godt med igjen. Stopper den fra Michelle Goos. Så er det snakk om å ta vare på ballen nå da. Ja, da kan vi komme oss på plass, så kan vi bygge opp et angrep igjen. Sa du rett før kampen også, det å greie å være kompakt og utfordre kantene. Vi vet da at de helst vil ha skudd der ute. Både Olvik Grims og Silje Solberg. Gode på kantskudd. Nora Mørk! Oi, oi, oi! Tar et torn! Et fantastisk skudd, men dessverre i stolpen. Står og dirrer redda. 2 meter unna Tess Wester. Prøver å få den inn til Løke. Er vi heldige som får tilbake returen. Stine Bredal feier den over. Har et veldig flott drag her da. Hadde 9-4 og Nederland presser til timeout etter 12 minutter. Drøye 2 minutter senere så har Nederland da fått redusert en gang og holdt Norge unna. Ja, da Abing og Van Olpen da. To nye i bakspillerekka fra Asom begynte. Det viser at bredden er der det. Det er gode skudd i dem. Ja, de har... Vi har dobbelt dekning. Litt ulike kvaliteter. Alle har et godt skudd. Her kommer Abing. Skadet under EM i fjor. Da var Nederland nede på 7. plass. Her da Pollmann, som Nederland gjerne skulle hatt. Jeg snakket om at det kanskje var en finger som kom ut av ledd der. At hun måtte teipe opp igjen. Et stort tap for Nederland i så fall. Det vil bytte med Ronika Kristiansen og Mari Moli da. For noen minutter ved Ronika Kristiansen. Moli kommer inn offensivt. Nora Mørk. Og stolpen igjen. Den går via blokka i stolpen da. Skuddet fra vår nummer 9. Satte den første straffen. 2 stolpeskudd etter det. Stått på 9 mål da en periode nå. Ja da, men det er godt forsvarsspill av Moli. Kjør den, kjør den! Kurtovic er ledig. Ja da, ja da. Han skåret på 2 av 2 nå, Kurtovic. Ja, det er viktig da. Den forsvarsaksjonen der på Abing sin avslutning av Mari Moli. Og den lange ballen. Og ikke minst at hun tør å sette fart der og gå i det rommet der, Amanda Kurtovic. Så kom det en skåring igjen. Så kom også Pollmann. Til bak på banen. Her ser vi da behandlingen hun fikk. Ja, bra Kari Olvik Grims. Nå er hun der. Stopper den fra Yvette Brock. Kollegaen fra Gjør. Hun har vunnet 2 av 2 dueller mot Brock. Er det VMs beste keeper så langt som står på 17%. Og Grimsbø som står på 64. Måtte det fortsette? Måtte det fortsette. Mari Moli, Nora Mørk, inn til Løke. De står langt inn i feltet og dekker. Dommerne lar det gå for at Løke skal gjøre ferdig jobben. Den er fullført. Den er fullført her. Får vi da, nå har vi fått litt skudd bakfra. Vi har kommet inn fra kantene, og så vet Heidi Løke at når Nora Mørk kommer i den farta innover der, kan han bare komme i det rommet. Der legger han ballen helt perfekt. At Løke hadde bommet på henne. Jeg kan ikke huske hvilken bom hun hadde, men... Ikke heller. Ja da, bra det. Vi er fremme på Van Olpen. Dahlstein er defensivt for Norge da. Der Veronica Kristiansen sitter og venter ute. Ja,
Ja, Kurtovic får en liten pustepause også. Mesterskapsdebutanten da, Stine Skogran fra Ternes, inn på høyre kant. To bytter nå siden innledningen. Mari Moli, ikke samme tempo der som de andre. Går rett i blokka og i kontra. Ja, scoring da, Aldus. På kontringer da, venstrekant en god, men det ikke de avslutningene vi skal ta, Mari Moli. Du tar med deg ballen selv inn, og så skyter den rett i blokka. Ja, her en skytter da, Mari Molis kvalitet, som stort sett har gjort en forsvarsjobb her. Så det snakk om å bli spilt opp i fart. Det skal være litt faktisk bedre da, ikke de rekker å bytte opp. Holman må stå fremme på Stine Brøa Åsdal. Synes jeg de skal få lov til å jobbe sammen, Nora Mørk og Heidi Løke. 5-5 der borte. Lengte vi for mye til Løke, det Herrem som gjør det. Gjør noen enkle feil nå. Ja, kommet opp igjen den strålende ledelsen på 11-5. Og så denne reduseringen på kontra etter skuddmissen. Utrolig flott start på VM-finalen. Da bare snakker om å holde hodet kaldt, kjøre tempo. Ja, jeg ser feil til minimum. Gråne leter da etter noe som kan fungere. Bak i ball av Bing. Van Olpen treffer stolpen. Der Herrem langt frem med passningen fra Skogran. Ja da! Herrem med 4-4. Stolpeskudd. Skogran står da på returen. Sender til Herrem, så sender han bak. Tess Wester. VMs beste keeper er skutt ut av målet. Da må de inn med veteran Marike van der Waal, som er tilbake i nederlandsk håndball. Men inne på linja har de Danik Schnelder, som fortsatt ligger på 100% utdeling. Ja, det god prestasjon av Schnelder. Så går Alstad seg litt bort der. Skogran løper. Ja, er inne på Skogran. Ja, blir det en feil der da. Det bare snakk om å komme seg hjem igjen. Denne fasen Nederland normalt gode. Holman fra høyre siden. Der hun ikke like god. De ikke tilbake. De bare med 4. Nora Mørk! Også straffekast fordi de står inn i feltet. Her gjorde Nora Mørk. Ja, kommer stupene sin der da. Håret mellom Brøyt og straffe. Det blir straffe. Og hun som satte de to siste i semifinalen mot Romania. Hentet inn til VM. Ida Alstad skal ta den. Sikkert! Tre forsøk fra 7-meteren, tre skåringer etter at Nora Mørk satte den første. Bra trøkk vi kommer i med ankomstfasen i forkant av straffekastet der også. Nora Mørk bare trøkker og satser maksimalt. Maskinen defensivt der. Holman prøver. Lykkes ikke med den. Nei, først hvordan det gikk med den fingeren da. Nora Mørk i ankomsten. Ja da! Oi! Det var helt sikkert hvor gikk inn. Treffer en stolpen, helt utspilt av van der Waal. Nora Mørk har bommet på 3 av 3 skudd. Ute fra banen. Hun traff altså på straffen. Alle tre har gått stolpe ut. Snakker om små marginer. Kompakte, flinke og fine bak defensivt. Tvinger ikke å skyte. Litt dårlige posisjoner. Abing prøver å vride. Det skuddet går utenfor. Ja, de skytterne som vi fryktet mest har bommet mye. Baya Mare-spiller Abing har bommet på 4. Dere kan da gå inn på TV2.no og stemme på Norges beste. Og vinne radio levert av Euronics. Jeg ser jo da på uttellingsprosenten her også. Norge over dobbelt så gode som Nederland. Veronica Kristiansen i gjennombrudd. Ny straffe.
kommer inn fra siden. To stive armer I den. Det blåser de for hele tiden da. København-spiller Debbie Bond som må ut. Kristiansen igjennom. Så det de stive armene der da, som hun gir Veronica Kristiansen. Så dommeren har blåst på I hele turneringen. Hansberg igjen. Åh, finter Van der Waal på ratata og setter ballen I mål. Vemodig vakkert. Vemodig vakkert. Vi har dobbelt så mange mål som Nederland. Og Nederland har en spiller mindre. Van der Waal går ut og får trøst på benken. Tar ut av keeper I dette undertallet. Setter inn på Malestein som ekstra utespiller. Ja, der kommer hun som hamret til målene I VM-oppkjøringen, Sanne van Olpen. Hun har truffet bedre enn kollegaene sine. 50% da, 2-4. Kom på plass, nå gjør det vi skal gjøre på en ordentlig måte. Ut til Herre. Ja, da kom den første bommen. Og redningen til veteran Van der Waal. På 190 landskamper nå for Nederland. Aldri vært I denne situasjonen før. Senker armen litt tidlig. Camilla Herre med litt høyre arm og holde den litt ved, så kan han da lure Van der Waal tidligere ned. Ja, så får vi se da. Slapp inn mål. Det forrige angrepet. Norge tok ut keeper da, for å kjøre 6-6. Bra løke. Fint framme mot klubben henne. Nykke Gråt. Tore Helgersson har grunn til å være fornøyd. Armen kommer. Er det klare for avslutning nå? Er det klare for avslutning nå? Bra. Van Olpen da. Gjelder å være samlet nå. Ja, blåser fordi at de rygger inn med armene først I muren, de franske spillerne. Nei, de nederlandske spillerne, unnskyld. Altså, vi kommer I kontering. Lynraskt! En meter inn den lobben fra løkken. Lynraskt I kontra. Kjapt oppfattet av Stine Skogran. Vender bort Gråt. Først og fremst da, kjapt oppfattet av Arta Tomax bak der. Ser at ikke de på vei tilbake, slår den lange fram. Kjørte jo med nesten samme oppstilling I hele kampen, selv med ekstra omganger. Ja, se der. Nei. Det var nok ikke bra med den fingeren. Traff på første, skadet fingeren, bommet på de fire neste. Estavana Polman har tydeligvis vondt og sliter. Da har også flyttet på en bølge, og så møter vi motstand, og så møter de da. Står Olvik Grimstrø bra på de rette skuddene. Vi har på en måte fått det litt dit. Vi vil ha det, ta litt mer mess av ballen, skyter fra langt hold. Selv om du ikke blir skadet på skuddarmen, så det jo ikke noe særlig på fingeren ut av ledd uansett. Og det klart de møter motstand. Den store VM-testen var jo Frankrike, ellers har Nederland kommet lett til mye her, men Frankrike-kampen var en solid test. Det har ikke vært ute for makant I motstand, som dette her. Og det blir spilt trill rundt. Nå blir det spilt trill rundt. Marta Thomas, mesterskapsdebutanten fra Vipers Kristiansand. Byåsen, Aarhus, Selbuvotter og det hele. Skårer. Det 16-8. Endre forsvarsoperasjon prøver å stå aggressivt og mer langt fremme mot det norske laget. Fletter ekstra spillere på linja med Nora Mørk som hovmester. Serverer I blinde. Ja, men Van Olpen den som har truffet av bakspillerne. Ikke Van der Heijden, ikke Abing, ikke Polman, ikke Gråt. Men Van Olpen altså. Herjer litt rann sånn som han gjorde I VM-oppkjøringen. Herjer og herjer. Hun treffer på en annen. For Henk Råner. Bare fortsette nå å være rolig med ball da. De går lenger ut, mer utgruppert. Sanna Solberg også inne på kant igjen. Får rullert på mannskapet også da med denne ledelsen. Skogran! Ja da! Finaleskåring også for Tertnes-spilleren. Tar muligheten.
åpen på kanten her, og skal selvfølgelig hoppe på den også. Se her, akkurat som er skudd bak fra ballen, inn med høy arm, greier å holde den høyt, og så kommer Van der Waal aldri dit. Det en angrepsoppvisning verden sjelden ser. 17 mål, og vi enda ikke ved pause. Intensiteten defensivt står og pakker ut to linjespillere. Pollmann greier prøver å dytte den inn. Der står det tre norske. Alstad binder sammen det norske midtforsvaret, sammen med Veronica Kristiansen. Måten hun gjorde det på for slutten også. I semifinalen mot Romania. Det var dit som sto der da Norge tok gull sist, og så brøyter Gråt seg inn. Alle de norske vil ha ballen hele tiden. Ja, det Stine Skogran. Perfekt. Se hvordan Veronica Kristiansen kommer med arrogansen og bare vipper den ut til Skogran, så setter han inn. Herlighet for en oppvisning. Det 2,5 minutter igjen. Norge har skåret 18 mål. Ja, det må nesten klippe seg i armen. Ellevilt, ellevilt propaganda. Vi står godt bak. Vi har fått målvaktsredningene som vi har slitt med hittil i mesterskapet. Strålende av Kari Olvik Grimsbø, og de kaster bort ballen hele tiden, nederlandske laget. Vi kan løpe igjen. I pausen kommer Nederland til å sitte og lure på hva var det som traff dem. Og da svaret altså verdens beste håndballag. De regjerende olympiske mestere, de regjerende europamestere. Og nå kan de vinne tilbake det tredje titelbeltet og gjøre som Cecilia Brekkhus. Ha det hele. Inn til straffekast. Marta Thomas blir tatt. Ja, det jeg liker er det bevisste angrepsspillet mot utgruppelte forsvaret til Holland. Løke møter, mørk satser, Thomas for annen gang. I stad kommer rett igjennom alene denne gangen. Da må de bruke feltet for å stoppe henne. Ida Alstad! Og setter vi straffen også. Alt det vi har slitt med i små perioder tidligere i kampen sitter nå. VMs beste keeper skutt ut av banen. Van der Waal har ikke sjans. Et minutt igjen av første omgang. Det 19-9. Om du hadde kløpet deg i pungen, så hadde du ikke trodd dette her. Jeg mener lommeboka. Nei, jeg hadde ikke det. Så Kari Olvik Grimsbø der, får det presset hun skal ha. Vi kan også lage 20 mål på en omgang. Vi har 45 sekunder på oss. Vi trenger vi så mye. Å, Skogran, der hadde du lyst. Åhåhå! Jeg hørte på mørkt som sto midt på banen og ropte etter ballen. Og nok en gang er det altså sånn som vi er vant til å være det, at den norske keeperen er klart best. Det har ikke vært sånn til nå i mesterskapet. Når det virkelig gjelder, så er balansen gjenoppretta. Armen er løfta. Avslutningen må komme. Thomas, tar du den? Ja, ja. På frikast. Fint det. Får beholde den ballen da. Siste sekundet, Nora Mørk henter en rask. Det timeout. Vi kjører dobbelt grus, og Sjølland er sist, mot venstre, ordentlig grus, og frikastet. Det 14 sekunder, så han kan godt gå til Sjølland tilbake. Det er passivt, da går vi rett på. Dobbelt grus. Kryss venstre, så kommer Sjølland. Så Sjølland der, og så Sjølland der! Norge har skåret 20 mål i en omgang! De fleste sliter med å gjøre det på to! Og Kari Olvik Grimsbø redder! Det noe av det mest fantastiske vi har sett i vår lange håndballkarriere! Det 29 i en VM-finale! Det 29 i en VM-finale! Det helt vilt hvis nederlendere legger is i hallen og sender inn til de beste 10.000 løpere, så har de ikke sjans! Men vi kommer tilbake uansett! Mia Hermansson Høgedal, en vill første omgang. Hva har dere sagt nå i pausen? Nei, vi har sagt at vi har 30 minutter kvar av denne VM-finalen, og vi vil gjerne ta den hjem, og så skal vi gjøre det som må til. Vi ønsker å fortsette å være nøyaktige, så vi ikke slarver, for vi vet at de kommer tett på oss om vi gir dem en mulighet. Så at, nei, vi må bare spille 30 minutter til.
av de første 30 minuttene er noe av det mest fantastiske vi har sett. Så er det 30 til da. Nora Mørk inn til Heidi Løke. Fortsetter altså med fantastisk fartsfylt håndball. Og returløper altså stopper Nederland. Jeg traff Marit Breivik ute på toalettet i pause. Nei, du må ikke se på meg med det blikket. Vi hadde en faglig diskusjon. Vi spolet gjennom 30 år med håndballhistorie siden gjennombruddet i Nederland faktisk i 1986 med bronsejentene. Og vi har aldri sett maken. Se her, stolpe ut for Nederland. Herren smeller inn nok. Det var 20-19 da de startet for et minutt siden. Nå er det 22-19. Det ser ut til at finalen, selve finalen, skal bli VMs minst spennende kamp. For noen og 30 minutter siden, så var ikke dette her i våre villeste drømmer en gang. Strålen Alstad kommet inn, binder sammen forsvaret, tar duell med Polman. Gråt. Ja da, ja, det er bra skudd. Men vi klarte altså å nøytralisere den fantastiske bekkerekka til Nederland. I første omgang. Ja, da kan være flinke nå i oppbyggingen av alle angrep de første 10 minuttene her, sånn at ikke de får noen tro og kan komme inn på. Ikke mye som tilsier det. Vi kan slippe oss løs, og det gjør vi. Vi får mange skritt på Stine Breda Oftedal. Ja, og VMs beste keeper da fram til nå, Tess Wester. Tilbake i målet, ble rett og slett skutt ut av målet i første omgang. Her blir det ikke scoring, men det blir straffe, og så ryker Ida Alstad på en 2 minutter også. Steller som rykker fint i rommet bak. Første 2 minutter til Norge da. Stavana Polman skal ta den. Spilte sammen Esbjerg forrige sesongen av de to. Polman vant duell med tidligere klubbkollega Olvik Krivsbø, som sto en fremragende første omgang. Fjortende redninger. Det er jo en mindre enn det hun hadde da i sin hittil beste kamp. Åttedelsfinalen mot Tyskland. Ellers har det vært under det som er normalt av keeperredninger. Men i denne kampen, i finalen, så har hun altså slått til. Fantastisk målagsspill i den første omgangen. Skudd bak fra banen, skudd fra kant, skudd fra linje. Alt sammen har de plukket. Den er løftet, markert for passivitet. Tør å ta den av Skogran. Stine Brea Oftedal tar. Tess Wester rett på henne. Jeg får et par redninger nå da. Slurvepasning. Er nesten på utsiden da, men greier rett og slett å redde opp den. Martine Smets inne på venstrekanten. Har inn i turneringen. Hentet inn igjen. Så er Polman der. Etter straffeskåringen. Og da er det Nederland som har skåret de tre siste målene. Fra 29 til pause, rett opp i 22-9. Da er det viktig nå bare å holde konsentrasjon. Det sitter ikke akkurat og skjelver som Aspeløv på 10 måls ledelse. Men vi vet hvor fort det kan rase. Rolfe fremme, stopper Breda Oftedal. 5 sekunder til vi er fulltallige. Vent da, Nora Mørk. Løv. Ja, den gikk. Ja, men det er, altså, hun løper inn for tidlig på banen. Det bruker 5 sekunder på å se det nede i sekretariatet, men det er igjen 3-4 sekunder av utvisningstiden når Nora Mørk løper på banen. I hvert fall på den tavla som henger oppe der. Skåringen, så de blåses i sekretariatet. Nora Mørk får 2 minutter. Hun løper av banen, driver av seg den røde trøya, og så løper hun inn på banen når det er igjen 3-4 sekunder av hennes utvisningsperiode. Ja, en liten dyttefeil. Da får vi ikke godkjent skåringen, og det vi skulle ha fullt lag igjen da, så må vi ut igjen 2 minutter.
Det er sånne feil da, som kan gjøre at Nederland kan få troen på at det finnes et liv etter døden. Smet. Ja. Smet skårer. Nå er det fire kjappe fra Nederland etter kanonstarten til Norge. Linda tør å angripe. Gjerne lager noen frikast der inne. Skogran, Skogran. Så Herre. Ja, vi trykker den i stolpen. Oi, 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 oi. Gå på vannet nå, Camilla Herre. Fantastisk trykk. Jeg tror jeg hadde stemt den inne på TV2.no som dagens fineste. Jeg tror jeg hadde skiftet leder akkurat der. Ja, ikke minst da. Ser en spiller med selvtillit som tør å gå, tør å stupe inn. Sets igjen. Ja, Kari Olle Grønfø. Var rolig. Var så god på kantskuddene i første omgang og plukker også den. Bratsmith som skåret i sted. Halv minutt igjen da, utvisningstiden. Røket på 2-2 minutter tidlig her. Henk Råner da. Debuterte for Nederland i Drammesalen under Polarcup i 1983. Midt mellom City Top og Johnny Cash. Det var nok bedre å møte Norge den gangen enn nå. Skogran inne, tar avslutningen. Tøsvester får den redningen. Å, det god fint av Polman. Kanon finte, lurer Veronica Kristiansen utover i banen, skyter fart innover. Se den, se og lær. Kliver godt med høyre foten, tykt på den venstre. Og da er det kanonavslutning også da. Ja, kom igjen da, sier oppvarmeren til Johnny Cash. Det var altså 13 måls forsprang etter 1 minutt i andre omgang. Kan det være vanskelig å holde konsentrasjonen oppe? Det har jo også vært en periode med mindre spiller. Er det Mørk som ikke treffer Løke? For oppsatt av å spille den inn til Løke, altså Dulfer. Og så er vi to stykker fremme på hennes, mens løper bak der. Hele veien langs 6 meter, men får aldri den ballen. Brida Alstad inn da i midtforsvaret sammen med Veronica Kristiansen. De to som limte sammen midten i EM for ett år siden. Da det ble gull. Så da. Bra med gråt. Bra, Kari Olle Grimsø går på det rette skuddet. Dirigerer. Ble slått vekk den passningen. Og inne på TV2.no da kan dere også stemme på Norges beste. Nå vinner radio. Bruke tid, bygge opp hvert eneste angrep på en ordentlig måte. Ja da, strålende Veronica Kristiansen gjennombrudde, men Tess Wester har begynt å redde noen baller. Ja, det sånn hun har stått frem til nå. Hun var bare ikke på det nivået hun har vært tidligere i VM i første omgang. Kommet opp da med noen gode redninger nå i starten av den andre. Godt inn, Holman. Stolpe. Ja, det har vært mange av de. Og så er hun der for returen. Ja, utrolig sterkt igjen av Danik Schneider. Så det er foran tre norske spillere. Lukker opp den returen som kommer. Ja, har altså skåret på 25 av 25 baller. Linjespilleren fra Thüringen.
Monica Kristiansen, straffe. Godt og viktig gjennombrudd. Viktig at vi får en scoring nå da. 20-9 til pause, ble det 22-9. Som da har blitt til 23-15. Tatt 1-6 i den neste da. 6-minuttersperioden. Ja, altså da en lang periode med en spiller mindre. Ida Alstad. Ja, Tess Wester er fortsatt uten strafferedning. Ida Alstad. Med straffeskåring nummer 4 av 4. Kommer jo også inn. Ja, flere av de andre bommet mot Romania i semifinalen. Så kommer inn da og satte de to siste. Og det var akkurat med to mål Norge vant etter ekstra omganger mot Romania. Det er sånn oppvidde laget sitt. Ja, det er et innspillsforsøk, men der er vi kompakte. Ida Alstad står og holder i sneller. Ronka Kristiansen kaster seg for å plukke det innspillet. Det blir håndball hele kvelden her da. VM-studio med medaljeseremoni etter finalen. Og så kommer da høydepunkter med de viktigste aktørene. En herlig gjensyn med VM-finalen i 99. Og så kan dere følge banketten. Det er klokka 22 på TV2.no, og da håper vi, til tross for noen feilskjær her på vekslingssiden, at det blir Norge gulljentene kan følge. Ja, strålende Pollmann som går av der, legger igjen den ballen, dytter den inn til Schneider. Fortsetter da å være effektiv inne på linja. Ja, du har noen som har 100% utdeling som kanskje kan ligge på sånn, så vidt to siffra. Når du har skutt 26 ganger i VM og truffet ballet, det er enestående. Det var tidlig avslutning. Ja, vi er litt heldige, men Tess Wester plukker den fra herren. En sjelden bom fra herren. Tess Wester har begynt å redde. Stine Bredal Oftedal står med den ene scoringen fra tidlig første omgang. Ja. En vanvittig stor ledelse til pause. Så får du da bekreftelsen med to raske scoringer i det første minuttet i andre omgang. Så er det lett gjort å senke seg litt ned. Og Nederland biter seg fast nå, som er fillebikje. Ja, hele tiden være flinke her. Det er bra. Skogran leser den perfekt luftpassningen fra Pollmann. God defensivt. Så er det Løke. Straffe, og hun løper inn i feltet. Det blir utvisning også. Det er linjespiller da. Danik Schneller som får den, fordi hun løper inne. Sparker i foten til Løke. Ja, den andre da til Schneller. Ser her. Jeg løper inn og feller henne da. Treffer låret til Løke når hun skal vende opp. Ja, har Neil Thyringer, spilleren i forsvar. Strålende i angrep. Ida Alstad igjen. Skytter utenfor. Ja, så kom bommen. I det vi bare skulle ha den for å liksom senke skuldrene litt. Det har nemlig begynt å heve seg bittelitt. Så får vi se da. Norge har vært svake i forsvar i en del overtalsperioder. Husker det senest mot Romania. Nå er det et overtall, og nå er det et forsvar. Ja, første gang tok vi vekk Nykke Gråt i midten der. Velger å bli stående da med alle seks inne, uten linjespiller. Trenger vi ikke å stå og vente på 6 meter. Bare være oppmerksomme da, utover i banen, så at ikke vi får noen utover der. Kommer løpende, Herrem sover. Ja, så skjer det igjen altså. Debbie Bond kommer inn fra høyre kanten, og vi blir lurt. Nok en gang i forsvar, med en spiller mer. Historien gjentar seg. Ja, men det handler om å følge med. Det er det en som betyr noe. Hergeirsson er irritert. Ja, han tar timeout nå. Vi ledet med 13. Nå er det 7. Lite grann mer fokus på spillet vår. I begge ender. Og ha fokus på oppgavene i det spillet. Når vi har overtall og vi spiller uten merke, så betyr det at enere, de har ansvar for kantene, stenger de av. Hold de utenfor oss, ok? Er du med på den? Camilla, er du med på den? Der oppe, mye mer tålmodighet. Få rulla helt ut, la kantene vende spillet, og så kjører vi. Hei, kjør på! Kom igjen! I morgen er det slutt på håndball-VM, så da er det bare å komme inn på TV2 Sport Premium og se på Premier League og fotball. Og se nå. Ja, nå er det konsentrasjonsvikt altså. Kurtovic som satte begge forsøkene i en feiende flott første omgang. Er gjennom alene med keeper. Det der handler kun om å være konsentrert. Og som Ari Breivik sa, til stede i nuet.
Setter den en meter over da. Slipper inn mål. Med en spiller mer bak der. Spiller oss en god sjanse fra 6 meter. Skyter den over. Ja, 30 sekunder igjen av undertallet. Nå kommer det igjen fra kanten. Der heldigvis Grimsby med hofta på den fra Demi Bond. 18 sekunder til det nederlandske laget er fulltallig. Veronica Kristiansen får et frikast. Veronica Kristiansen da, som spiller i FC Midtjylland og bor her i Herning. Kurtovic og så Skogran. Ja da! Godt satt av Skogran. Kurtovic velger å spille den ut. Drar med seg Tess Wester ut fra stolpen. Knekker og setter den i det korte hjørnet. Der kommer den, der kommer den, og så kommer Skogran rundt. Tess Wester har gått, han satser alt på skuddet rundt. Og vi må ha noen av det der, slik at nederlender ikke skal få 100% troen på at de kan foreta tidenes nye operasjon. Kari Olve Grimsbø, viktig redning, skuddet fra Pollmann. Redningskvinne nå. Kurtovic da, som har fått minutter bak i banen i stedet for Nora Mørk. Når Oftedal får et frikast. Nærmer oss halvspilt andre omgang. Nederland mener at Norge spiller passivt. Det der er jo meget aktivt. Innpå med Dulfer, da, forsvarsspilleren med nummer 18. Der kommer armen, og nå må avslutningen også komme. Dårlig lagt opp for Ronga Grisias, underarmen til Kurtovic, den går utenfor. Holman, bra forsvarsspiller Løke. Løfter lagvinnen inne da, gjør et brokk bare fram når innspillet kommer. Defensiv jobb, kommer ut, går rett i kroppen på henne og får stoppet det hele. Har armen oppe her. Pollmann, er en god avslutning. Ja, er tilbake igjen der da. Fem og skårer for Nederland, Esbjerg-spilleren. Ute med en liten fingerskade i første omgang, tilbake nå. Ut med Veronica Kristiansen, inn med Mari Moli. Han som mister Kurtovic den. Jeg snakker om å komme seg hjem igjen. Nykke Gråt. Finner posisjonene våre. Nisse Kramer. Ja, Vipers Kristiansand-spilleren da. Går ut og bytter. Han har jo to spillere i troppen fra Kristiansandsklubben Nederland. Nykke Gråt. Sitter i hjørnet der, Kari Olve Grimsbø. Nå må vi takke for nyktig redning. Ja, når utespillerne da slapp seg litt ned og begynte å sovne, så har Kari Olve Grimsbø holdt seg våken. Ligger fortsatt på over 50%. 17 minutter ut i andre omgang i VM-finalen. Norge kjemper for å vinne tilbake VM-titlen som glapp i Serbia for 2 år siden. Ja, da kaster Nora Mørk bort den ballen. Bra forsvarsspill av Debbie Bolt, og så hiver hun bort den. Blir det norsk ball, men nå Heidi Løke er borte der og prater til Nora Mørk, som har så lyst på dette VM-gullet. Hun er dobbelt europamester, men har ikke VM-titel. Og ikke OL-titel heller. Det kan jo komme i Rio. Viktigsen har at vi begynner å gå mot mål igjen, ikke bare løper på tvers og kaster den ballen. Det er dette det dreier seg om. Den gjeveste medaljen. Så da. Ja, mottaket til Løke er verdensklasse. Verdensklasse. Ja, hun er i verdensklasse. Klubbkollegaen i Gjør også, Nykke Gråt. Har ikke fått vist sitt hele og fulle potensial i denne kampen. En eminent gjort det der.
Mørk skal vende den mot Skogran. Her er Smith litt inne i feltet når hun redder. Nå er det. Nå følger med i hvert fall når vendepassningen kommer. Vi på tvers. Kramer fremme mot Poli. Får vi frikast, armen er løftet. Avslutningen må komme. Spiller opp Nora Mørk da. Vi har blokka. Helt greit det. Men klokken tikker og går. Ja, vi må ha nok en rask avslutning. Så lenge ballen ikke gikk på målet, så er det fortsatt nær passivt. Så tar Nora Mørk den. Den blir svak. Måste bytte forsvar angrep på begge lag. Grått kommer igjen. Der er Herren bra med på bånd. Ja, det blir jo vanskelig å spille to omganger som den i første, som er historiens beste. Det var drøye 10 minutter, så handler det bare om å ikke falle for langt ned. Ikke falle sammen, men gjøre jobben hele veien inn. Ja. Som Mari Moli gjør der mot Van Olpen. Viktig å komme fram. Viktig å ta den duellen. Holman igjennom. Stolpe inn. Ja, vært god nå i andre omgang. Ja, det 6 mål bare. Og det fortsatt 10 minutter igjen. Ja. 9 mål i første omgang. Skåret nederlandske laget. Norge skåret 11 på 20 minutter. Vi lagde 20. Vi har skåret kun 6. Ja da, det handler om at de var tagga. I første omgang har falt da, litt etter at de gikk opp igjen. 13-målsledelse tidlig i andre. Nora Mørk har ikke kommet til. Leter og leter. Her kommer armen igjen. Ta Breda Oftedal, en dårlig avslutning breit ut i banen der. Føler at hun må ta den da armen løftes. Ja, både Nora Mørk og Stine Breda Oftedal skåret en tidlig i første omgang. Etter det så har det blitt mange bom og mange feil av begge to. 10 minutter igjen. 13 mål har blitt til 6. Ja, prøver fortsatt da å spille i et høyt tempo. Det greit at vi gjør det, men jeg alt for mye på tvers og går i alt for store buer i stedet for å være direkte mot mål. Holman. Ja, da, hun er der igjen. Er en fantastisk spiller. Og nå ser vanlig trivelig jente. Esbjerg-spilleren på 23. Fra bilulykke og nær land som 16-åring til en av verdens ypperste venstrebekker som 23-åring. Ja, og nå er det bare 5, og nederlenderne har fått troen på at de kan gjøre det umulige mulig. Ja, vi må fortsette å true på mål, fortsette å tørre å ha tro på det. Mari Moli skyter, vi får retur. Ja, med den ledelsen som var, så tåler vi jo ikke score i hvert angrep, men vi må jo ha en scoring igjen i et og annet. Og der kommer kapteinen og bryter igjennom Stine Breda Loftedal. Ja, godt for oss, og godt for henne også. Det greier å stå imot Polman. Kari Ove Grimsbø tar den. Vi plukker returen. Da trenger vi ikke å løpe alt det vi har etter den. Må jo gamble, må jo avslutte tidlig nå da. Nederlandske laget, det gjør de også her med Polman. Prøver å vride. Ove Grimsbø er der med hele kroppen. Ja, tenk at det var mulig å gjøre dette her bitte litt spennende. Ja, men det er det som er fascinerende. Du kan lede med masse mål. Det var det som Tore Jakobsen sa til deg for mange herrens år siden. Det er ikke noe fordel å lede med 7-8 mål tidlig. Han sa det igjen med mitt første VM i 1995, da Romania leder stort, og Norge vant til slutt. Herre, ja da. Hun har hatt et fantastisk VM og en fantastisk finale. 7, Norges toppskårer. På 9 forsøk. Det er herlig også, synes jeg, det er at vi på en måte har blitt så mye bedre til å bruke kantene. Klasse, så står vi imot. Det er fantastisk innspill av Nykke Gråt. Her er de to Gjør-spillerne da.
Hun og Brock som ligger inne på linja. Forskjellen da på den andre strekspilleren til Gør, så tar hun imot ballen hver eneste gang. Det gjør Løke. Det gjør ikke Brock der. Prøver å sette sperra. Så da. Nei da, hun trykker ikke der. Men ser Kari Olvik Grimsbø det. Hun senker armen ute fra kanten der, Malerstein. Suverent at Gør keeper Kari Olvik Grimsbø. Ser hun legger armen ned og så skal hun prøve å trekke. Skulle komme tilbake og få den finalen. Jeg synes jeg hører Tore Tang i det fjerne. En gammel mann. Og den som ikke nynner med på den i kveld, den skal få med meg å bestille. Ja, se her! Setter av den også. Stine Bredal Osterdal. Han levde på brød og vann. Utvisning også til Nykke Gråt er det vel som må gå og sette seg 2 minutter for den behandlingen her av Stine Bredal Osterdal. Gåra holder i trøya. Setter ball opp i hjørnet bak Tess Wester. Og da kan du juble, vår kaptein. Ja, du ser befrielsen i det også da. For der er det snøve 6 minutter igjen. Og der er plutselig Norge. Oppe i en 8-målsledelse. Etter at den da ble skrellet ned mye. Så da kan vi roe oss ned litt. Vi lett skremte og nyte avslutningen. Kari Olvik Grimsbø er der igjen. Og igjen. For der Snelder har skåret på 5 av 5. Har Brock bommet på 3 av 3. Inne på linja. Bare tørre å stå smalt med Skogran også. Så kaster Polman bort en ball. Stine Bredal Osterdal skyter til Løke. Ja, den greidager. Ja, den skårer hun på. Ja. 6 på 6 av Heidi Løke. Og nå er det jubel på linja. Nei, ingen tvil. Nei, nå er det ikke noe tvil. Ikke engang vi er skeptiske nå. Kom tilbake fra 13 til bare 5, men selv ikke vi er skeptiske nå. Selv 2 middelaldrende menn som har ridd igjen er skremte nå. Det er nok et gull til Norge. Nok et gull. Feil på Van Olpen. Løke, Vibe, skal jo score i VM-finalen, selvfølgelig gjør det når du får mulighet til å løpe. Hvorfor ikke? Easy Paris spiller Pernille Vibe, skårer, og så plutselig var det 10-målsledelse igjen. Var vi også så frekke at vi ertet nederlender litt, bare kom, og så rykket vi fra. Det er time-out. Sanna bytter med Camilla. Heiti, du bytter. PV kjører begge veier. Og Ida tar høyre 2. Det er de første byttene vi gjør på etter timeouten. Hei! Du får Sjulland med deg i angrep. Stine, får Sjulland. Du har Sjulland med deg. Det betyr... Da blir det gullbankett hos Norge klokka 22 på TV2.no. Det blir feil nå hos nederlenderne. Og Polman. Skogran. Der kommer Tess Wester. Det ble aldri hennes finale. Det ble aldri hennes kamp. Best fram til finalen, men i finalen skutt ut av Norge. I en fantastisk første omgang. Ja, og selv til tross da for at Norge gikk fra pluss 13 til pluss 5, da det gjenst på 9 minutter, så ligger altså Kari Olvik Grimsbø fortsatt på 5-1. Seierne vår har runget ganske lenge i herlige boksen i Herning. Det røde, hvite, blå reiser seg og trappeklapper. Nok en redning. Ja, Solberg følger godt med der da. Sanna Solberg gjør forsvarsjobben. 3 minutter igjen. Nora Mørk har begynt å juble. Da er hun verdensmester også. Norges mest dedikerte håndballspiller. Hun har håndball på maten. Så
Sulla kommer inn for å ta skuddet, treffer stolpen. Ja, den skåret Norges mål nummer 20 rett før pause. Ja, sklir Vibe. Kolman mister ballen. 24 medaljer altså siden gjennombruddet I 1986. 11 gull, 8 sølv og 5 bronser. Har vært altså I finale I 10 av de 12 siste mesterskapene. Og på de har de tatt 8 gull, 2 sølv og 1 bronse. Selv om det da kommer et annet trøstemål, så finnes det altså ikke maken. Feiringen kan starte. Det var en førsteomgang som tok pusten fra alt og alle. Alle vi møtte her I pausen gikk og ristet på hun og lurte på rett og slett hva som hadde skjedd. Da kan rett og slett Bjarne Bøndo begynne å hyle I høytalerne her. Her blir det liv. Bettina Rigelot inne også. Og Sølland rett på Tess Vester. Vi får kjenne litt på finalen da. De som har hatt mye VM på benken. Og så får hun ikke skåringen, men straffe. Det Vibe som ryker på en 2 minutter. Ja, Rigelot. Der det Rigelot. Der får hun. Hvis dere har lyst på en drakt, så kan dere være med inne på Facebook-siden til håndballjentene og være med på drakteauksjon og støtte Right to Play-organisasjon. Silje Solberg fortjener litt på det også. Reddet EM-gull, selv om hun I fjor, selv om hun ikke tok denne fra Polma. Kari Olvik Grimsbø kom inn og reddet VM-finalen året etter. Da reiser publikum. Det over 12 000 I bokse. Da gir Borge en velfortjent hyllest. Vi var spente når vi dro til EM I fjor. Det vant de. Mistet noen bærebjelker før vi kom til det mesterskapet her. Vi har stått fram igjen. Sulland I finte. Bryter av utover. Får straffekast. Ja, se her. Vi har stått sammen med publikum og jublet de siste minuttene. Sulland skal ta straffen også. Nederland da, med en historisk finale, får sin første medalje. Den blir sølv. Det var sånn eventyret startet for Norge også. Med bronse og sølv før gullet kom I 98. Ja, og får Tess Vester da en strafferedning. Sin første I VM. Sekunder igjen før Norge tar sitt 11. gull. Og det blåst før den skåringen. Norge 31, Nederland 23. Første omgangen var tidenes finaleoppvisning. Andre omgangen skapte litt spenning før de rykket fra Nederland igjen. Norge har verdens beste håndballjenter. De verdensmestere. De europamestere. De olympiske mestere. De har alle titelbeltene som de kan ha. Eventyret bare fortsetter og fortsetter. Det vil ingen ende ta. Det vil rett og slett ingen ende ta. Det fabelaktig. Det mer enn fabelaktig. Ja, det fantastisk. Det bare å bøye seg I støvet. Det å komme hit til mesterskapet. Ta på åpningskampen. Lære litt av den. Dra det videre og videre og videre. Det en gjeng med fantastiske håndballspillere. Og en tropp med en snittalder på bare drøye 24 år. Nederland har ikke gråt. Og de får ristet av seg skuffelsen. Så kan de kose seg med at de har gjort tidenes mesterskap. Og de møtte altså tidenes håndballjenter I finalen. Og Tore Ergersson da, som tok over etter Marit Breivik, har han ledet Norge 8 mesterskap, 5 gull, 1 sølv og 1 bronse. Femteplassen fra VM for 2 år siden for lengst I livet. Den for lengst I livet. Ja, og jeg tror ikke vi skjønte hva som traff dem på det nederlandske laget. Det
Nederland får sølv. Norge jubler for gull. I en oppvisning i håndballverden knapt nok har sett maken til. Kom igjen, Kristian, hvis du har verdens beste trener her, dere som fyr løs. Vi har verdens beste trener her. Verdens beste trener for verdens beste jenter. Hvordan opplevde du denne kampen, og gratulerer? Hei, det var fantastisk første omgang. Det var bare ett lag som tok kommando, og det var Norge. Og fantastisk. Kari strålende hele kampen. Og et flyt vi får mange med. Andre omgang blir jo litt som det blir når du leder med 11. Det blir litt sånn, ja, greit i starten, og så kommer det litt nærmere, og så begynner alle å se på klokka i stedet for å spille spillet. Vi sleit litt med det en liten periode, men vi fikk de på sporet igjen. Har du noen gang opplevd en råere første omgang? Nei, det er en av de beste vi har gjort, i hvert fall i finalespill. I hvert fall i en finale. Det er i hvert fall så lenge jeg kan huske, men jeg husker jo ikke det. Det så ut som du måtte ha en liten stille stund for deg selv da du satte deg på boksen på enden av benken der når det var et par minutter igjen. Hva rørte seg i hodet ditt da? Nei, det er bare glede over det vi har fått til. Og så er det jo sånn at nå er det jentenes arena, så nå trekker vi oss andre stille tilbake. Hva betyr det for deg personlig? Ja, det betyr jo at vi når våre høye mål. Det er jo en tilfredsstillelse og glede, men det som gleder mest er jo at det er en hardt arbeidende gjeng, både spiller og leder, og at vi har en utvikling, og det gleder meg mest, for jeg er mest opptatt av at vi blir bedre. Hvor vil du legge denne gullmedaljen i forhold til andre titler du har vunnet? Nei, altså, hvis man følger Åmot, så er jo den neste alltid den beste, men akkurat nå så er det denne her. Det er jo ingen tvil om det. Du vinner ikke et VM hver dag. Gratulerer med dagen. Takk. Og riktig god jul! Hæ? Og riktig god jul! Jo, like så god jul til alle. Ja, takk for det, men vi tar ikke jula riktig ennå. For straks er vi tilbake med VM-studio. Vi skal ha medaljeseremonien. Vi skal se en fantastisk time med VM-finalen fra 1999. Og hvis dere ikke er mette da, så skal dere få med dere gullbanketten på TV2.no fra i kveld. Kvelden er ennå ung, dere. I fjor. Og så dette gullet her nå, hvordan, hvis vi setter de to opp mot hverandre? Altså, jeg føler jeg har vært med å bidra, at vi, ikke kullet, har vært med å bidra enda mer til det gullet her, så det her smaker så godt. Hva tror du skjedde med Nederland der? Ble de litt sånn, det smalt litt? De ble rett og slett sjokkert? Ja, jeg tror ikke de helt skjønte hva som traff dem. Men det traff? De traff skikkelig. Gratulerer med dagen. Takk, takk. Nå er det fest i boksen. Ja, er det cut and move på gamle 90-tallslagere? Ja, du har fått veldig bra. Ja. Du steik for en imponerende seier av Norge. Altså, helt suverent spill i første omgang som avgjør det hele. Ja, da blåser det jo Nederland av banen, og der ser du både den mentale forskjellen, hvilken ballast Norge kommer inn med, alle melder seg på. Og da, den viktigste kampen har vi da Grimsbø som står frem. Og er så matchavgjørende i dag. Det hun gjør i første omgang, det danner jo hele kampbildet. Ja. Jeg vil trekke frem Kari også, som har stått av i den stormen ved at de har valgt Katrine Lunde bort. Og klare da å spille en sånn finale og levere på den måten i en så viktig kamp. Jeg har egentlig ikke ord for hvor imponert jeg er over det. Og fra kapteinen som tok EM-gull her i 10, så skal vi til kapteinen som har tatt VM-gull i dag. Og her er kapteinen for verdensmesteren av Norge. Gratulerer med dagen, Stine Breda Oppedal. Tusen takk. Er du lettet? Er det pur glede? Hvordan føles det? Fortell oss litt. Jeg tror det er en blanding av alt. Lettelse, som du sier. Lykke. Ganske tom også, for å være helt ærlig, men det er helt nydelig. For det er litt sånn, når man da ser at man kan slippe garden litt, så er det liksom, da går det først opp for en. Ja, nei, det er virkelig helt fantastisk, og jeg følte vi hadde bra kontroll hele veien, selv om vi faller litt i andre veier, og nei, de siste 5 minutter var jo bare en glede. Du skal da etterpå få lov til å heve det trofeet som kaptein. Nå kan du begynne å tenke på det. Nå kan vi tenke på det. Stolt?
Ja, jeg er det. Jeg er veldig stolt. Jeg synes vi har et vanvittig bra lag. Vi har en haug av bra spillere som man ser, men også trenere, staff. Altså, vi har alt rundt som skal til. Jeg er veldig stolt for å være en del av det. Du var med i VM-troppen som vant gull i 2011 i Brasil. Da tror jeg du spilte 47 minutter på 9 kamper. Det gullet opp mot dette. Ja, det, jo, det blir noe annet nå, sånn sett. Så personlig for min del så henger kanskje det litt høyere, det gjør det, men det er alltid fantastisk å vinne. Har du noen gang opplevd en råere første omgang? Nei, jeg vet ikke. I hvert fall ikke i forhold til hvordan resultatet blir, så da gjør vi akkurat det vi skal, og da har de jo ikke sjans. Gratulerer med dagen. Har dere noen gang opplevd en råere første omgang? Nei, vi må vel tilbake til Frankrike-Ungarn fra et OL, hvor det ene laget leder med 12. Men altså, den første gangen, den er helt sinnssyk. Det forsvaret må vi også trekke fram, det var genialt. Det var en Ove Grimsbø som dere har vært inne på, som var strålende. Men det er også farta, det er på en måte du ser at de snur seg ikke. De skal bare kjøre på, de lager tydelige mål på en omgang. Hvor vilt er ikke det? Altså, jeg bare har ikke ord for hvor gode disse jentene er. Altså, klare å treffe den formen i en så viktig kamp, altså 20 mål på en omgang, det er jo helt galskap. Så det må ikke folk ta feil av, altså hvilken jobb som ligger bak det her resultatet. Altså, tror ikke jeg det tilfeldig da, at det de litt mer rutinerte som står frem, fordi Nederland har også et veldig ung lag, begge har snittet på 24, men det en Grimsbø da, som har vært med på så mange mesterskap. Vi har en Herrem, som også var sentral i semifinalen, og vi har en Løke som helt outstanding. Selvfølgelig den temporekka vår også veldig bra, men det sjelden Nora Børg går av med ett mål, og jeg trodde vi skulle vinne et VM-gull, og en Stine Bredal på 2 og Vicky på 2, så de andre også som står frem i dag, det hele laget. Camilla Herrem, hun putter 7, var bunnsolid. Her kommer super Herrem. Gratulerer. Takk. Hvordan føles det? Ja, det helt fantastisk. Altså, vi kunne ikke drømt om en bedre første omgang enn det vi fikk i dag. Vi holder helt inn, og jeg så sykt stolt av dette laget. Altså, vi har kjempet gjennom hele mesterskapet. Altså, jeg var utrolig takknemlig for jeg får lov til å være på dette deilige laget. Du en av de meriterte spillerne som har vært med en god stund. Hvor vil du legge denne gullmedaljen i forhold til andre ting du har vært med å vinne? Nei, alle gullmedaljer ligger selvfølgelig høyt hos meg, så det ligger blant toppen der som de andre, altså. Det ikke noe forskjell på det, egentlig. Har du opplevd en råere første omgang? Nei, vet du hva? Det ikke så jeg kan huske akkurat nå. Jeg bare den første omgang i dag, altså, det var helt fantastisk. Det var sånn vi ville starte med at vi snakket om det før kampen. Vi skal bare gå ut på start, altså hardt forsvar og springe mot dem. Og det akkurat det vi gjør, så da ser vi hvordan det går. Jeg så du pratet, eller du hørte jo ikke hva han sa med din far i pausen der. Det så ut som han sa, gi gass. Det var akkurat det han sa. Nei, det fantastisk deilig å ha far og Karl-Åge på tribunen og følge med. De gir meg så mye energi, så jeg takler meg for de at jeg... Noen ord om ditt eget mesterskap, altså din innsats der. Det har vært strålende, du ikke enig i det? Jo, det har gått mye bedre enn forventet. Det har det. Jeg synes det er fornøyd med måten jeg klarer å hoppe på i kant på, og se litt mer på keeper. Og det er noe jeg har trent på veldig mye i dette året som har vært, så jeg er glad at det viser jobba. Veldig bra. Gratulerer med dagen, og hils Tore Tang. Vi så pappa Herrem der med krona, så hun skjønner jo hvor den herlige galskapen kommer fra. Og i kveld skal vi være med å synge på Tore Tang alle sammen. Ja, det må vi gjøre. Vi kommer altså inn på podiet da. Romania med bronse, Nederland til en historisk sølvmedalje. Og Norge da for å ta imot sin 11. gullmedalje. Sin fjerde totalt siden gjennombruddet i nettopp Nederland i 1986. Og maken til oppvisning er det sjelden vi opplever. Det har vært et spennende VM. Det var ekstraomganger mot Romania i semifinalen. Og så tar det ut sitt fulle potensial i finalen. Det er fantastisk. Erna Solberg, Norges statsminister, har sendt en melding og gratulerer med suveren seier. Verdensmester 2015.
Og nå er altså alle håndballtitlene samlet da, i Norge. Vi hadde den også etter VM i Brasil i 2011, sist Norge ble verdensmestere. Men mistet EM i 12, mistet VM-titlen i 13, og har nå i løpet av to år tatt alt tilbake. Så blir det litt buing da mot den egyptiske IOF-presidenten Hassan Mustafa. Ikke spesielt overraskende. Det gjøres mye rart fra det internasjonale håndballforbundet, så noen superpopulær mann er han ikke, men han er da den øverste lederen for internasjonal håndball, uansett hvordan man vrir og vender på det. Good afternoon. Good evening. I declare that the 22nd IHF Women Handball Tournament World Championship here in Denmark is over. And Norway is a world champion. And Netherlands, the second. And Romania is a third. In the name of International Handball Federation, I want to give my gratitude. First, congratulations for the team. They did a very good performance during this World Championship. I can confirm it. This is the best women World Championship ever. I want, in the name of all of you, to give my thanks and gratitude. First, for the Danish Handball Federation and the organization committee, and a special thanks for the volunteers. They did a very good job during this World Championship. I hope a very good luck for the rest of the teams in the next World Championship. And special thanks for the spectators that are coming from different countries. Thank you so much, all of you. Thank you. President of the International Håndballforbundet, Hassan Mustafa, for og dette trolig er det beste kvinnemesterskapet som har blitt arrangert i VM. Og dette kan danskene. Romania med bronsemedalje. Ungoriano da, målvakten med sønn. De tok bronse for fem år siden, og det ble arrangert EM i denne hallen i Herning. For Ardian, Eresai, Syrts og de andre, så ble det noen magre år etterpå. Så gikk de vekk fra rumensk trenere til tider nærmest despoter, som herjet med jentene. Vi har alltid lurt på hvorfor så gode jenter kan prestere så dårlig. Kanskje har vi fått svaret. Kanskje er de rett og slett ledet på helt feil måte. For når da de henter Thomas Ryde,
svensken inn, så er de altså på podiet igjen. Etter fem magre år med en bronsemedalje. Og de var altså det laget som truet våre egne jenter mest av alle. En fantastisk semifinale, ut i ekstraomganger. Og det var på håret at ikke veteran Bradiano, Niago, Visitio og de andre tok seg helt til finalen. Ja, det var nesten, og det var nære. Og det er klart at den mentale jobben de gjorde etter å ha tapt de tre siste gruppespillskampene mot Russland, mot Norge, mot Spania, det å komme tilbake da, det å slå Brasil i en åttendedelsfinale, den regjerende verdensmesteren, ingen trodde de skulle klare det. Det å slå Danmark foran et fullsatt boks her i Herning. Fantastisk. Og så stoppet de norske jentene dem. Ja, etter ekstra omganger mot Danmark også. Og så komme tilbake da, etter å ha tapt en semifinale etter ekstra omganger. Og få den skuffelsen. Og så komme tilbake, sånn som Nikita og de andre har gjort her. Og smadre Polen i bronsefinalen. Det er en utrolig sterk prestasjon, så der er det jobbet godt. Ja, for at normalt sett etter tre tap på rad, og med de gamle rumenske trenerne, så hadde det vært kaos, og da hadde det vært ut i åttendedelsfinalen og hjem. Thomas Ryde har gitt spillerne mer ansvar. Han har fått tilbake en Kristina Niago som har vært skadeplaget da, noen av de fem årene de har vært helt borte, i en fantastisk form, og hun er herføreren og lederen hennes. Hun har følt opp også de andre spillerne, så det er en imponerende jobb som er gjort rundt dette rumenske laget. Ja, og etter 9. og 10. plasser da, i EM og VM de to siste årene, så fikk de jo tilbake her Geiger, venstre henter skytteren, og de fikk de Manea inne på linja. Syrts, som har medalje med Ungarn, har blitt rumener. Her har vi da Manea, som har gjort en strålende jobb på linja. Den tidligere Bayamare-treneren, Bucheski, som står bak der. Og her har vi da svenske Thomas Ryde, som har hatt en god hånd med dette laget. Har jo tidligere trent det svenske landslaget. Har tidligere trent Viborg, som jo er et kryss unna Herning, her midt på Jylland, til Champions League-titel. Og nå har han vært med på å gjenreise rumensk kvinnehåndball. Så får vi se hvordan det går i OL-kvalikken, om det blir en fest i Rio også om noen måneder. Sølv i 2005 i St. Petersburg, tappte finalen da mot VM-verten i Russland. Vi har jo et gull også, men da er vi tilbake. Det var vel det andre VM-et som ble arrangert for kvinner, da er vi tilbake vel i 62. Det er det eneste landet som har vært med i samtlige verdensmesterskap som har vært arrangert i kvinnehåndball. Det er det rumenske laget. Det er hyggelig å ha Romania tilbake. En strålende prestasjon. Uheldig for dem å møte våre jenter i semifinalen. Da ble de i alle fall bronse, tatt imot av kaptein Ardian Elisei. Ja, men det er morsomt å se gleden da. For den store skuffelsen i en semifinal, og ryker på verst tenkelig måte i ekstra omganger. Gjør en jobb og kommer så opp, og gleden da ved å stå igjen i dag med disse bronsemedaljene. Det er gode gutter. Ja, det er så jenter. Tulipanland. Det kommer fra alle steder, ikke bare fra Amsterdam. Målmann kan riste skuffelsen av en tapt finale. Altså nå, femteplass fra dette St. Petersburg VM i 2005 er den tidligere beste noteringen til nederlenderne. De kom altså til en historisk semifinale, gikk til en historisk finale og tok en historisk semifinal. De har skrevet altså nederlandsk håndballhistorie. Gratulerer, jenter. Og de har sjarmert oss i senk med meget god håndball, selv om de fikk en leksjon i første omgang i dag. Og for væremåten
åpenheten og hvordan de byr på seg selv og framstår, er enestående. Ja, måten de spiller håndball på. Fartsfylt, teknisk flott, flinke, gode individuelle prestasjoner, godt lagsamarbeid. Og Tess Veste da, målvakten som har vært fantastisk helt fram til de møtte våre jenter. Da var det rett og slett bråstopp for Tess Wester. Ja, Nikki Gråta, playmakeren, spiller sammen med flere av våre spillere da, i ungarske Gjør etter mange år i dansk håndball. Blir ikke forundret om hun dukker opp på et All-Star-lag, selv om vi aldri vet hva juryen bestemmer seg for. Sølvmedalje til Vipers Kristiansand og da, Lynn Knippenborg. Ja, to Vipers-spillere. Knippenborg og Jesse Kramer. Fortsatt vil Martha Thomas være den som regjerer garderoben, som kommer hjem da med norsk gull. Han kommer tilbake til Vipers da. En gull og to sølv. Så mye forgylt har aldri vært på Sørlandet noen gang. Det må jo være makrellen da om sommeren. Det var det sølv. Og veteran da. Nå har hun på 190 kamper Marike van der Waal tilbake som en av to i den nederlandske ligaen etter flere år i Frankrike og Tyskland. Så får hun dette her da, 36-åringen helt på tampen av sin karriere. Og der har vi nummer 5 også, Jesse Kramer, Vipers Kristiansand. Yvette Broch også da, Gjør-spilleren. Og Estavana Polman. I bilulykke som 16-åring. Nær ved å bli lam. Og står hun også med sølv i håndball-VM. Ja, en fantastisk håndballspiller og en person som byr på seg selv. Og Schneller har skåret 26 mål på 26 forsøk. Ledet av det hele av Henk Gråner. One team, one dream er stikkordet. Maybe next time. Maybe next time, ja. Ja, og neste gang er i Rio. Hvis Nederland da får fikset kvalifiseringen. De kunne jo blitt direkte kvalifisert ved å bli verdensmestere. Ja da, men når Norge blir det, så er det Spania som får Europaplassen. Så det er mulig for nordmenn rundt i Spania å få et glass på en av kneipene. Vi har hjulpet da det spanske kvinnelandslaget til direkte kvalifisering til OL i Rio. Ja. Så hvis det er noen i området ved solkysten i Torrevieja eller andre, så er det mulig å få seg en gratis pinne. Jeg hilser fra Bent og Harald. Pinne for landet. Og de har rent inn til Jylland, de oransje nederlendere. Nydelig gjeng. De vil ikke gå ned fra podiet. Nei, jeg skjønner Karl. Karl er den eneste gangen de gjør det. Nei, vi kan vente. Vi kan vente. La dem få nytt øyeblikk. Og som under EM 2010 da, så har vår jente fått på seg noe på hodet. Og det er ikke alene om det. Norge vant gull igjen. VM for tredje gang, mesterskap for 11. gang. Bettina Rigelot. Vi tar spillerne først. Det er Aksel Bjørt, var med og sitt første mesterskap. Sitt andre nå, og har da med det tatt to gull. Var det Sanna? Det hadde det godt å si med tvillingene, men det var Sanna Solberg. Og Kari Olvik Grimsbø
Hun får altså sitt 8. gull. Hun går forbi Lunde og tangerer Caroline Dyhre Breivang og Linn Linka Rigrot-Koren. Og er historiske med 8 gull i mesterskap. Pernille Wibe også får sitt andre. Vilde Mortensen Ingstad fikk ikke være med på finalefestet, men får sitt første gull. Det er garantert ikke det siste. Veronica Kristiansen. Sitt første mesterskap, da ble det skuffende femteplass, men nå har hun 2 gull. Silje Solberg, som reddet EM-gullet i fjor, får også sitt andre gull. Ida Alstad ble hentet inn, var ikke med den opprinnelige troppen. Hun ble hentet inn og tar sitt femte gull. Hun er en som har vunnet alt. VM, EM og OL. Og nå flere ganger. Stine Skogran. Gultebergen. Mesterskapsdebutant, Tertnes-spilleren, får gull i sitt første mesterskap. Mari Moli, korsbåndsskadet. Har vært med på 2 gull tidligere, spilt en birolle. Nå var hun med i hovedrollen. Og dette smaker nok ekstra godt når hun får sitt tredje gull. Linn Jørund Sulla, en av veteranene, debuterte i 2004. Hennes femte gull. Hun har alle valørene. Marta Thomas var kroat. Fikk norsk pass. Angrer ikke på det i dag. Tar sitt første gull i sitt første mesterskap. Amanda Kurtovic mistet 3 mesterskap på grunn av skade. Nå får hun sin andre VM-titel, og i tillegg er hun olympisk mester. Heidi Løke og sønn Alexander. Alexander tar sitt første. Ja, men mor tar sitt sjette. Den mest dedikerte håndballspilleren i Norge, eller kanskje verden. Nora Mørk også mistet 3 mesterskap og tar sitt tredje. Hun mangler OL-gullet, kanskje kommer det i Rio. Herren tar sitt sjette, har alle valører. Og Norges kaptein, Stine Bredal Oftedal, tar sitt fjerde gull. Hun mangler bare OL-gullet. Om noen måneder så har hun kanskje det også. Og fantastisk levert av Tore Gjergardsson, som er så stolt av støtteapparatet sitt. 8. mesterskap. 7 medaljer. 5 gull, 1 sølv, 1 bronse og en femteplass fra VM for 2 år siden, som vi nevnte tidligere. Flekstillit. Ja, det er veldig vilt. Han er flink hele veien til å trekke fram de rundt seg, men, og det er mange rundt den, det er ingen tvil om det, men den gjengen da som jobber rundt der må ha en sjef. Han er sjefen, og han styrer sitt støtteapparat også strålende, så det er glittrende gjennomført nok et mesterskap av Torir Hergeirsson. Ja, det er jo bare noen som er på podiet nå, for her har vi assistenttrener og keepertrener, her har vi videoteam, her har vi lege, her har vi fysioterapeut, og de har jo da mentale coacher som er støttet med penger fra Olympiatoppen, og det er jo folk da som veksler på å gjøre oppgavene. Noen var på oppkjøringen, noen er med her. Så her er jo bare noen av det store støtteapparatet. Det er jo få andre som satser mer på kvinnehåndball enn i Norge. Og her får de altså godt betalt. Alle får. Det er kanskje det mest imponerende at de har så mange. Det har kommet massevis av nordmenn inn. Det har blitt skapt en fantastisk stemning i boksen.
spillere og trenere i lag. Så skal vi ha Javelski. Norge har fått 9 nye verdensmestere i håndball. Og mange andre har blitt verdensmestere igjen. Eventyret har aldri slutt. Det gjør ikke denne sendingen heller. For tro oss, vi er tilbake om litt. Musikk